Det her blir en gjennomgang av plenumsregningsoppgaven som blir gitt for matematikk 1 den andre uka av kurset i 2023, høsten 2023. Og her ser det ut som vi skal begynne med en del mengdelære, litt følger og rekker. Og oppgave 1, jeg vet ikke om den skriften her blir for liten, litt sånn avhengig av hvilken skjerm du bruker. Hvis du bruker en liten mobilskjerm, så kanskje det er litt uleselig. Men jeg skal i hvert fall si hva oppgaven er i hvert tilfelle. Så oppgave 1, finn minste øvre skranke og største nedre skranke for mengden. Og A-oppgaven er 1 over x, hvor x større enn eller lik 1. Så da snakker vi om alle tenkelige verdier som 1 over x kan få, dersom x er et hvilket som helst reelt tall som er større enn eller lik 1. Og hvis vi tenker på det første elementet, jeg sier første, det blir strengt at det første siden 1 er med i mengden. 1 er med i definisjonsmengden. Da får vi 1 over x lik 1. Og jo større x blir, for eksempel hvis x er lik 10, så får vi at 1 over x blir lik 1 tidel, som er mindre enn 1. Og det her vil vi få hele tiden, at dersom du tar en større og større x, så får vi en mindre og mindre 1 over x. Og det betyr at den verdien vi startet på, 1, det er faktisk den øvre skranken, fordi det er den største verdien i mengden. Så øvre skranke, la oss bare kalle det for ØS, er lik 1, så det er øvre skranke. Og tenk på skranke, at det kunne vært en skranke selv om det sto for eksempel, skal vi se, dersom det sto X er større enn 1. Fordi selv om 1 ikke ville vært med i den mengden, så er det fremdeles en øvre skranke, fordi det er den største verdien, eller sorry, det er den minste verdien som er større enn eller lik alle andre verdier i mengden. Og det ville vært oppfylt her dersom 1 var i mengden eller ikke i mengden. Sorry, dersom 1 var i definisjonsmengden eller ikke i definisjonsmengden. Den nedre skranken vil vi jo finne ved å bare betrakte 1 over x. Jo større x blir, jo mindre blir 1 over x. Men den vil aldri passere 0. Den vil aldri engang treffe 0. Og der i tingen, vi kan alltid finne en verdi som er nærmere 0 enn det vi allerede har funnet, men du vil aldri få noe som er lik 0 eller mindre enn 0. I hvert fall ikke med den definisjonsmengden her. Så det betyr at den nedre skranke vil være lik 0. Og det er selv om den nedre skranken ikke faktisk er en del av mengden. Det er bare den største tenkelige verdien som er mindre enn eller lik alle andre verdier i den mengden. Det er definisjonen av skranke. Så med det så har vi funnet øvre og nedre skranke, og så står det her også, la jeg merke til, er de minste øvre skrankene og de største nedre skrankene en del av mengden, og det var jo det vi snakket om nå. Den øvre skranken i det tilfellet her er med i mengden, fordi vi er med x lik 1, så får vi 1 over x lik 1, som er det største elementet i mengden. Men funksjonen her går asymptotisk mot 0, som betyr at 0 er den nedre skranken. Da kan vi bare hoppe på neste oppgave, tror jeg. Den så litt lettere ut ved første øyekast. Det er mengden av alle x, sånn at absoluttverdien av x minus 4 er mindre enn 7. Så det første vi kan gjøre er å bare løse opp den ulikheten litt, og finne ut hvilke x-verdier det er snakk om. Så hvis vi har x minus 4, absoluttverdien av det, mindre enn 7, så kan vi dele opp det i to ulikheter, eller en dobbelt ulikhet. Det vil være en ulikhet. Ah, du skjønner hva jeg snakker om. Så minus 7 må være mindre enn x minus 4, så må være mindre enn 7. Og hvis vi adderer 4 på alle sider her, så får vi minus 3 mindre enn x mindre enn 11. Og der har vi faktisk hele mengden. Det er alle reelle verdier av x som er større enn minus 3 og mindre enn 11.
Og det betyr at vi får det her som nedre skranke, og det her som øvre skranke. Og la oss gå gjennom hva det betyr igjen. Det betyr at minus 3, det er den største tenkelige verdien som er mindre enn alle andre verdier i den mengden. Mens hvis det her er mengden, så er 11 også den største verdien, eller sorry, ikke det største, den minste verdien, 11 er den minste verdien som alle andre elementer i den mengden er mindre enn. Ga det mening? Jeg følte at det var litt vagt forklart. Men i hvert fall så betyr det at 11, enten det er med i mengden eller ikke, er den minste verdien som er større enn alle andre verdier i mengden, og tilsvarende for minus 3 som nedre skranke. Så nedre skranke, øvre skranke. Ok, så i oppgave 2, her skal vi tydeligvis bare føre et bevis for at kvadratrota av 2 er et irrasjonelt tall. Og det er fint, for det er et veldig fint bevis. Det er et veldig fint eksempel på et motsigelsesbevis også, som det er tydelig at vi skal bruke her. Så oppgaven er, vi skal her vise at kvadratrota av 2 ikke er et rasjonalt tall. Det vil si at det ikke finnes heltall P og Q. Det ikke finnes heltall P og Q, sånn at du får en brøk av heltall lik kvadratrota av 2. Vi bruker teknikken med motsigelsesbevis, det vil si anta at det faktisk finnes slike heltall P og Q, der Q ikke er 0, og der P og Q ikke har noen fellesfaktorer. Hvorfor er ikke det med ingen fellesfaktorer en restriksjon? Det kommer vi tilbake til snart. Da må, ok, så her begynner vi på selve beviset allerede. Da må P i andre være lik 2Q i andre. Hva kan du da si om P og Q? Hvorfor er det i motstrid med antakelsen? Ok, så det virker som de bare setter oss ut på den banen, og det er fint, fordi det her er et greit bevis, tror jeg, å henge med på. Så det vi mener med at P og Q ikke har noen felles faktorer, det er bare at det er en redusert brøk. Og bare husk det, når jeg snakker om redusert brøk, så betyr det bare at teller og nevner ikke har felles faktorer. For eksempel hvis jeg har tatt 45 21-deler, så er det ikke en redusert brøk. Fordi hvis vi primtallsfaktoriserer teller og nevner, så får vi 3 ganger 3 ganger 5, delt på 3 ganger 7. Og da kan vi stryke den ene treeren mot den treeren, og da får vi 15 7-deler. Så det her vil være den reduserte brøken. Det her er en uredusert brøk som har akkurat samme verdi som 15 7-deler, men som ikke er redusert. Så det vi antar her er at vi allerede har gått gjennom den prosessen her med å få en helt redusert brøk, så P og Q har ingen felles faktorer. Og det er viktig. Det er viktig fordi det kommer vi tilbake til. Så dersom vi har P over Q lik rota av 2, så kan vi kvadrere begge sider. Vi får P i andre over Q i andre lik 2. Og hvis vi ganger med Q i andre på begge sider, så får vi P i andre lik 2Q i andre. Og her begynner selve kjøttet av beviset. Fordi vi ser at på høyre side her, så har vi 2 ganger et heltall. Så fordi vi startet med Q som et heltall, så er Q i andre også et heltall. Og da er 2Q i andre et partall, fordi det er 2 ganger med et heltall. Og partall er definert som bare et hvilket som helst tall som kan deles på 2 og få et nytt heltall. Så det vil si at 2Q i andre er partall. Men 2Q i andre er jo lik P i andre, så det betyr at P i andre er et partall. Og det betyr at P er et partall. Jeg vet ikke om du har hatt... Man har kanskje ikke tallteori. Nei, men man har kanskje diskret matematikk samtidig som det her. Så jeg vet ikke om du har sett det beviset. Men i hvert fall, la oss bare ta det steget her i litt mer detalj. Vi har funnet ut at P i andre er et partall. Og så konkluderer vi at P er et partall. Og det er fordi at hvis du tar, la oss si, N er et partall,
Så det vil si at det kan skrives som 2 ganger k, der k er et heltall. Og hvis du kvadrerer det, så får du 4k i andre, som også åpenbart er et partall. Fordi det kan skrives som 2 ganger 2k i andre, med andre ord, 2 ganger et heltall, og er derfor et nytt partall. Så hvis du tar et partall og kvadrerer det, så får du alltid et nytt partall. Mens hvis du tar et oddetall, la oss si at n er et oddetall, det vil si at det er et partall pluss 1, eller et partall minus 1, det er ikke så viktig. Og hvis du kvadrerer det, så får du 4k i andre pluss 2k pluss 1. Og jeg tror kanskje du ser at det her er et partall, fordi du kan faktorisere ut en 2. Så du har et partall pluss 1, som med andre ord så har vi fått et nytt oddetall. Så alltid hvis du har et partall og kvadrerer det, så får du et nytt partall. Hvis du har et oddetall og kvadrerer det, så får du et nytt oddetall. Og det betyr at dersom kvadratet er et partall, så er også det opprinnelige tallet et partall. Og derfor kan vi si at P er et partall. La oss skrive det litt mer regelrett her, partall, fordi det blir ganske viktig. Så nå vet vi at P er et partall. Så hvis vi fortsetter med den ligningen her igjen, P i andre ligger 2Q i andre. Så vi har funnet ut at P er et partall, det vil si at P kan skrives som 2 ganger et eller annet heltall K. Og hvis vi bryter opp det her, så får vi 4K i andre ligger 2Q i andre. Hvis vi deler på 2 på begge sider, så får vi 2K i andre ligger Q i andre. Og her ser vi igjen at Q må være et partall. Fordi, i hvert fall Q i andre er et partall, fordi det er lik 2 ganger et heltall. Så det her er jo åpenbart et partall, derfor er Q i andre et partall. Og derfor, av samme logikk som vi gjorde i stad, så er også Q et partall. Så hva vil det si for den brøken her? Vi startet jo med en redusert brøk, det vil si P og Q hadde ingen felles faktorer. Men nå har vi funnet ut at P og Q begge er partall, det vil si at P kan skrives som 2 ganger et eller annet heltall M. Og Q kan skrives som 2 ganger et eller annet heltall N, og det skulle bli lik rota av 2. Men vi startet jo med det som var en redusert brøk. P og Q hadde ingen felles faktorer, men når vi satt dem lik rota av 2, og fulgt bare vanlig matematikk, så hadde de plutselig felles faktorer likevel. Så det vil si at vi aldri kan finne en redusert brøk som er lik rota av 2. Og hvis du ikke kan finne en redusert brøk, så kan du heller ikke finne en uredusert brøk som er lik rota av 2. Og med det så har vi bevist at det ikke finnes noen brøk av heltall som er lik rota av 2, og rota av 2 er derfor et irrasjonalt tall, og ikke en del av den rasjonale tallmengden. Så hva var det som sto her? Hvorfor er ikke det med ingen felles faktorer en restriksjon? Der er jeg litt usikker på hva oppgaven faktisk spør om. For jeg er ikke sikker på om jeg forstår det spørsmålet. Hvis jeg skal tolke det etter beste evne, så vil jeg si at det er ikke en restriksjon, fordi hvis P og Q hadde felles faktorer, så kunne vi bare strøke dem for å få en ny brøk som ikke har felles faktorer i teller og nevner. Så det er ikke en restriksjon. På samme måte som vi redusert, hva var det, 45-21-deler til 15-7-deler i sted, så fant vi at uansett hvilken uredusert brøk du har, så kan du alltid bare gå gjennom den prosessen, få den reduserte brøken, og så starte oppgaven derfra. Og derfor så er det ikke noen restriksjon, sånn sett. Og så var det siste spørsmålet, hva kan du da si om P og Q, og hvorfor er det i motstrid med antagelsen? Ok, det var jo det vi gikk gjennom. Vi startet med en redusert brøk, og ved å sette den lik rota av 2, så endte vi opp med en brøk som ikke var redusert likevel, så den ødela premisset vårt, og derfor så er den antakelsen om at det finnes, ok, det var kanskje noe jeg ikke nevnt ordentlig, det var at når vi satt den brøken til å være lik rota av 2, så var det fordi at vi antar at det finnes en sånn brøk som er lik rota av 2.
Men gjennom den matematikken så fant vi ut at ja, men da er jo premisset vårt ødelagt. Så det betyr bare at den antakelsen må ha vært feil, og derfor er det det vi kaller for et motsigelsesbevis. Det er bare en type bevis der du antar at det motsatte er sant, og så viser du at det leder til en feil som gjør at den ene antakelsen du har gjort må være feil. Og her antok vi at det fantes en sånn brøk. Vi fant ut at det ble helt feil, og derfor så må den antakelsen være feil. Og det finnes ingen brøk som, i hvert fall ingen brøk av heltall, som er lik rota av 2. Så jeg håper det var greit å henge med på. Jeg oppdaget akkurat at i forrige del av denne videoen her, nå har det gått en dag siden jeg tok opp denne videoen, så hadde jeg merket at jeg drev å tegne bak bildet her. Men jeg tror det som var bak der var forholdsvis greit å henge med på uansett, så jeg håper det går greit. Oppgave 3, så står det at fra oppgave 2, ok, nå må jeg huske, ok, i oppgave 2 så bare fant vi ut at rot av 2 ikke var rasjonelt. Fra oppgave 2 vet vi da at ligningen x i andre minus 2 lik 0, x i andre minus 2 lik 0, ikke har en løsning x0 i den rasjonale tallmengden. Og det er jo fordi at løsningen på det her er jo rota av 2, eller minus rota av 2, og det har vi nå funnet ut er irrasjonelt, så det har ikke en løsning i den rasjonale tallmengden. Så står det, finn a og b. I den rasjonale tallmengden så finn rasjonale tall a og b, sånn at a er mindre enn x0, som da er rota av 2, mindre enn b. Det vil si at vi skal finne a og b rasjonale tall, sånn at a er mindre enn rota av 2, mindre enn b. Og det er bare de har brukt x0 her, men også beskrevet x0 som en løsning på denne ligningen. Så vi kan jo bare velge a lik 1 og b lik 2, fordi vi vet jo at rota av 2 ligger mellom 1 og 2 en plass. Så vi kan velge a lik 1, b lik 2. Rota av 2 er jo noe sånn som 1,41 et eller annet, tror jeg, så vi kunne også valgt a lik 1,4 og b lik 1,5, for det er også rasjonale tall. A ville da vært lik 14 tideler, som er 7 femdeler, og B ville vært lik 3 todeler. Men la oss anta at vi ikke visste at rota av 2 er 1,4 et eller annet. La oss bare si at vi vet at det er mellom 1 og 2 en plass. La oss la A være lik 1, og B være lik 2. Da vet vi at rota av 2 ligger mellom A og B. Forklar at x i andre minus 2 lik 0, og x lik en halv x minus 2 over x har samme løsningsmengde for x større enn 0. Ok, så vi hopper på noe som er tilsynelatende urelatert, men sannsynligvis relatert. Så vi skal vise at denne ligningen har samme løsninger som x lik en halv gange x minus 2 over x, for x-verdier som er større enn 0. Så med tanke på at vi vet da at x er større enn 0, så kan vi godt bare prøve å bli kvitt de her brøkene med det samme. Så vi får 2x lik x minus 2 over x, og så kan vi bare gange gjennom med x. Da får vi 2x i andre lik x i andre minus 2. Så da får vi x i andre pluss 2, nei, vent, så vi trekker fra der, så har vi x i andre, har jeg hørt en feil allerede? La oss starte på nytt. Vi ganger igjennom med 2, da får vi 2 ganger x minus 2 over x, den er grei, vi ganger igjennom med x, da får vi 2x i andre lik x i andre minus 2. Har jeg skrevet det riktig?
X ligger en halv, x pluss 2 over x. X pluss 2 over x. Så da får vi x i andre minus 2 lik 0. Ok, så da har vi vist at så lenge x er større enn 0, så har den ligningen her og den ligningen her samme løsningsmengde. Jeg måtte bare sjekke at jeg ikke driver og tegner bak det her igjen. Kanskje vi bare skal flytte her. Der. Det er ikke i veien da. Nei. Ok. Så da vet vi det. Kanskje vi ikke... Vi skal sikkert bruke det igjen, men nå vet vi i hvert fall at det er sant, det som står i oppgaveteksten, at x i andre minus 2 lik 0, og x lik en halv x pluss 2 over x, har samme løsningsmengde for x større enn 0. Så står det, set f av x lik en halv x pluss 2 over x. La x1 være lik a, så 1 som vi har valgt her, kanskje du har valgt noe annet, og definer x n pluss 1 til å være lik f av x n, så det vil si en halv gange x n pluss 2 over x n. Så vi kan bare trekke det sammen. Sånn. For n i tallmengden 1, 2, 3, 4 og så videre. Hva skjer følgen xn? Nå xn som starter på n lik 1 og går til uendelig. Hva skjer den følgen ut til å konvergere mot? Kan du lage en enkel kode som finner elementene i følgen? Ok, så det gjør jo ting veldig mye lettere. Da kan vi jo bare bruke det i stedet. Jeg tenker kanskje vi måtte begynne å regne ut for hånd. Men da driter vi det. Ok, det var ikke meningen å... Kanskje jeg skulle ha preppet det her litt på forhånd. Logg inn via GitHub. Nei, takk. Ok, så skal vi bare lage en random fil her. Matte ting. Ok, så da hadde vi en tallfølge. Som var definert ved det som står i gult her. Så la bare x starte på 1. Og la oss ta de første 100.000 elementene og se hva det går mot. Så x skal hele tiden være lik din forrige x-en. Eller ikke din forrige x-en, men det skal hele tiden være definert ved at du tar en halv gange den forrige x-en pluss 2 over den forrige x-en. Da skal vi til slutt få en x-verdi som er 1,4142, og jeg antar det er fryktelig nært rota av 2, fordi jeg tror det er det som var poenget med oppgaven. Vi kan jo også ta og print rota av 2 med det samme. Ja, så vi fikk kvadratrota av 2 til 4, 8, 12, 15. Ja, ok. Så vi fikk det til 15 desimaler, fordi Python runder av til 15 desimaler by default. Så poenget her var nok å vise at vi kunne finne en tallfølge, sånn at hvis vi ikke har en eksakt verdi for rota av 2, så kan du regne ut rota av 2 til så eksakt du vil, bare ved å bruke den tallfølgen her, som starter på en eller annen verdi som er mindre enn rota av 2. Nå valgte vi 1. Jeg lurer på hvis vi hadde valgt
Ok, 0 hadde ikke gått. Hva hvis vi hadde valgt minus 1 å starte på? Da får vi minus rot av 2. Det gir mening. Det gir mening. Men hvis vi starter på 0,001. Ja, vi får fremdeles noe som er grisenært den faktiske verdien av rot av 2. Nå er det vanskelig å betrakte hvor mange riktige desimaler vi har, siden Python bare korter av til 15 desimaler. Men vi ser i hvert fall at det vi får etter... Ok, nå tok vi 100 000. Jeg lurer på hvor nært vi kommer med bare 1000 iterasjoner. Allerede der er vi grisenært. Og det viser jo at du kan få veldig eksakte verdier, ekstremt eksakte verdier, bare ved å bruke denne følgen, hvis du ikke har tilgang på for eksempel det her som gir deg, den gjør sannsynligvis noe av det samme den nå, siden kvadratrot av 2, igjen, det er et irrasjonalt tall. Det betyr at den ikke har en sånn her desimalfølge som, eller desimalrepresentasjon, som kan beskrives eksakt med et endelig antall siffer. Du må ha enten uendelig antall siffer, eller, ja, i det tilfellet her, eller ingenting. Så det var kult. Og det her kan du sannsynligvis gjøre for alle kvadratrotverdier. Det er typen du kan. Så, jeg håper det var en grei... Skal vi se, har vi glemt noe? Hva ser følgen ut til å konvergere mot? Den ser ut til å konvergere mot kvadratrota av 2. Kan du lage en enkel kode som finner elementene i følgen? Ja, det har vi ikke gjort. Vi har ikke funnet elementene i følgen. Men vi kan jo ikke finne alle elementene i følgen uansett, fordi følgen er jo uendelig lang. Men vi kan i hvert fall print, la oss si, de 100 første. Og så printer vi en separator mot slutten. Ja, ok, vi ser at, oi, den konvergerer mot rota av 2 ekstremt fort. Ja, så vi starter på 1, og så får vi en halv, og så får vi 1,41. Ja, og allerede her så har den brukt alle Python sine siffer. Så den går nærmere og nærmere hele tiden, det er bare at Python ikke representerer det, fordi den bare bruker 15 desimaler. Men, jeg håper dette var en grei gjennomgang av oppgaven. Og så tar vi en titt på neste oppgave. Så, i oppgave 4... Så står det, la følgen... Sånn. La følgen... Jeg kommer aldri til å bli vant til å ha ansiktet mitt på skjermen. Jeg angrer på det allerede. La følgen an... Du ser hele oppgaven, ja. La følgen an fra n lik 1 til uendelig være gitt ved at a1 er lik 3 og an pluss 1 er lik rota av 3 an minus 2. Vis at følgen konvergerer og finn grenseverdien der n går mot uendelig for an. Så med andre ord, vis at følgen konvergerer og vis hvilken verdi den konvergerer mot. Så den beste metoden jeg har sett på sånne her oppgaver, det så jeg i Calculus av Tom Lindstrøm. Den sier, la x være lik grenseverdien der n går mot uendelig for a n pluss 1. Og det vil da også være grenseverdien der n går mot uendelig for a n. Fordi når n går mot uendelig, så er det i utgangspunktet ikke noe forskjell på det ene leddet og det neste, fordi når n går mot uendelig, så har det på en måte allerede konvergert. Så da trenger vi ikke å tenke på noe forskjell mellom dem. Og hvordan var det den metoden gikk igjen?
Da får vi at, ok, hvis x er lik grenseverdien der n går mot uendelig for a n pluss 1, så vil det være lik kvadratrota av 3 ganger a n, men a n er jo også x, så 3x minus 2. Så vi får med andre ord ligningen x lik rota av 3x minus 2. Så vi får x i andre lik 3x minus 2, eller x i andre minus 3x pluss 2 lik 0, som da har nullpunkter i x lik 1 og x lik 2. Og da må vi prøve å finne ut hvilken, og argumentere hvorfor det er den verdien vi har valgt. Med sånn bare ved første øyekast, bare for å starte en hypotese, dersom x går mot 2, det vil si dersom x er litt større enn 2, så får vi at det neste leddet hele tiden er rota av 3 ganger noe som er nesten lik 2, så nesten 6, minus 4, minus 2, som da blir 4, og så får vi rota av det som er 2. Så det virker som at når vi nærmer oss 2, så får vi bare hele tiden noe som fremdeles er veldig nærme 2. Vi kan fortsette hypotesen ved å bare teste med litt kode. Her står koden igjen fra forrige oppgave. Så hvis vi lar... et Python-script vil ikke være et bevis på noe som helst, fordi vi skal bevise noe som gjelder for uendelig mange n-verdier, og også uendelig store n-verdier, og det gjør vi ikke med et Python-script, men vi kan i hvert fall begynne å teste hypotesen vår. Så hvis A1 starter på 3, og så hvis vi tester de første 10.000 verdiene for eksempel, så gjør vi hele tiden A til å være lik 3 ganger a minus 2. Og så kan vi i hvert tilfelle print a. Og så ser vi hva som skjer. Ja, så det virker som det går mot 2 veldig fort. Og så forblir det i område 2. Jeg antar at grunnen til at det slutter på 4 her, ikke fordi at det er 2,004, men fordi at det er sånn flytpunktsfeil. Jeg vet ikke om jeg har snakket om det i Python-kursen da. Men flytpunktsfeil er i hvert fall grunnen til at du får et tall som ser veldig rundt ut, og så plutselig har det et siffer du ikke forventet på slutten. Det er flytpunktsfeil, som regel. Og her virker det i hvert fall som at det er det. Så det virker i hvert fall som at den følgen her går mot 2. I hvert fall i løpet av de første 10.000 leddene så har vi ikke kommet under 2. Men igjen, grunnen, det kan hende at den kanskje går enda nærmere 2, og så får vi en flytpunktsfeil som runder litt opp igjen, og så havner vi bare med en sånn oscillerende følge. Så det er også en grunn til at sånn programmering ikke er et gyldig bevis på sånne ting, fordi igjen, for det første så har vi bare testet de første 10.000 sifferene, og for det andre så er programmeringsspråk åpen for flytpunktsfeil. Men vi har da i hvert fall en hypotese vi kan starte på, og det er at kanskje x lik 2 er grenseverdien. Så det er to ting vi må bevise for at det skal være et gyldig bevis. For det første så må vi vise, la oss bare dele skjermen litt i to her, vi må vise for det første, men er funksjonen strengt synkende? Så vi har at a1 er lik 3, og så får vi a2 til å være lik 3, 9, 7, rota av 7. Ok, så med andre ord så vet vi at a2 er mindre enn a1.
Og ja, det er fint. Så hvis en av hypotesene våre er at følgen er strengt synkende, så hypotese, følgen er, vi kan skrive AN pluss 1 er alltid mindre enn eller lik AN for alle N, større enn eller lik N. Så hvis følgen er strengt synkende, eller hvis følgen er synkende, og dersom vi kan vise at AN er større enn 2 for alle N større enn eller lik 1, da har vi det vi trenger. Det er det vi trenger for å vise at følgen konvergerer. Vi må ha at følgen, eller vi må ikke ha det, det går an å ha en harmonisk følge som også konvergerer. Men hvis vi kan vise at følgen alltid synker, og at den aldri blir mindre enn 2, så vet vi at 2 må være grenseverdien. Så det er det vi trenger å bevise. Så la oss starte med den til venstre her. Vi må vise at dersom vi har en an pluss 1 som er mindre enn eller lik an, da har vi at, okay, hvis vi ganger med 3 på begge sider, så hvis du har vært gjennom veldig mye induksjonsbevis før, så kommer du til å bite deg merke at jeg ikke bruker den og anta at det funker for en eller annen verdi k, og så k pluss 1 og så videre. Nå tar vi egentlig bare induksjonssteget, og så bruker vi bare n. Så dersom vi kan finne en an pluss 1 som er mindre enn eller lik an, som vi allerede har, så det er ikke en antagelse sånn sett, men anta at vi har funnet det, da får vi, hvis vi ganger på 3, ganger med 3 på begge sider, så får vi at 3 an pluss 1 er mindre enn eller lik 3 an, og hvis vi trekker fra 2 på begge sider, så får vi at 3 an pluss 1 minus 2 er mindre enn eller lik 3 an minus 2. Og vi kan også ta kvadratrota av det her, fordi vi vet at begge sidene er positive tall. Så vi får rota av 3 an pluss 1 minus 2 mindre enn eller lik 3 rota av 3 an minus 2. Og det her er jo formelen for an pluss 2. Og det her er formelen for an pluss 1. Så vi har vist at dersom vi kan finne et ledd som er mindre enn eller lik sitt forrige ledd, så vil det leddet her også være sånn at det neste leddet igjen er mindre enn eller lik det forrige. Så med det så har vi vist at følgen er synkende. Og nå gjenstår det bare å vise at følgen ikke dypper under 2. Hvis vi kan vise at alle leddene likevel er større enn 2, så har vi funnet grenseverdien, for da vet vi at den hele tiden går nedover, men den har et punkt 2 som den aldri går forbi. Så det er det vi skal prøve å bevise her da. Så, hvordan skal vi bevise det? Hvis vi har an større enn eller lik 2, så hvis vi ganger med 3 og trekker fra 2 på begge sider, så får vi 3 an minus 2 større enn eller lik 6 minus 2 som er 4. Da har vi rota på begge sider, så får vi 3 an minus 2 rota av det større enn eller lik 2 som er rota av 4. Og det her er jo da an pluss 1 større enn eller lik 2. Så med andre ord så har vi funnet at hvis vi finner et ledd som er større enn eller lik 2, så må også det neste leddet være større enn eller lik 2. Og vi har jo allerede et ledd her som er større enn eller lik 2, og da har vi bevist at også det neste leddet må være større enn eller lik 2. Så følgen er synkende, men alltid større enn 2, og derfor kan vi sette 2 som en nedre skranke, og derfor
kan vi si at grenseverdien der n går mot uendelig for an er lik 2. Ja, vi sier oss fornøyd med det.